båten. Som dere ser, så er det kanon her foran, og en trapp der bak. Ja. Og hvor er flyene, Martin? Flyene, de lander oppe på dekket her, og kontrollrommet er oppe her. Ja, jeg så ikke det. Du må bøye litt mer ned. Her er kontrollrommet. Ja. Og så har vi jo, her foran har vi to kanoner som virkelig skyter ut. Ja. Å, de skjøt ut der. Så du det? Yes. Og her bak, så har vi ja, en, her har vi tre raketter. Ja. Og bak så har vi en luke. Her bak så kan det komme en båt ut. Ja. Stilig. Så er det tanklastet der bakpå. Og inni så er det en restaurant. En restaurant? Ja. Hva slags restaurant er det? Nei, det er litt mer alt mulig. Og så har soldater der inne også. Data, men sånn, computer og noe sånt da. Computer er også datar. Data? Soldater. Soldater, ok. Stilig. Her så er det våpen rom. Ja. Og så er det en kanon som kan gå ut på siden av båten. Mhm. Stilig. Ja. Og så er det en far som har gjort det her egentlig? Nei, det er meg. Det er du som har gjort det? Mhm. Alt? Ja. Er du sikker på det? Det er ikke Sofia? Nei. Litt hjelp av den der. Ja, ok. Ok, nå er det mer å bevise med den båten der, hangarskipet. Nei, det var det. Det er alt? Ja. Glimrende. Har du lyst til å være her på YouTube? Litt. Ok. Sofia, har du lyst til å være på YouTube? Ja, litt. Ok. Så jeg har det.